høre dere etter klangen. Den musikken dere skal få høre nå, den er komponert og arrangert og satt sammen av Pancho, dirigenten til Melbu skolekorps. For denne gruppa fra Melbu skolekorps som spiller her. Dere vil trekke kjensel på en del melodier som han har baka inn i det her verket sitt. Gruppa kalles for Sensi Raffinati, det gjør også musikken, og det betyr rett og slett for raffinerte sanser. Så vil jeg bare be dere å slå mobiltelefonene på lydløs. Og huske på det at hvis dere gjør sånn her med føttene, eller driver på stolene, eller hoster eller nys, så hører dere hele sanget. Så når musikken starter, så må dere være helt rolig og stille. Og nyte stunden. Vær så god. Tusen takk.